Oliver Edvardsen, 7 av 18 i den uttatte troppen. Dette er såkalte nødlandslag. Har en bakgrunn fra Stabæk Akademiet og Stabæk. Det er litt sånn inspirerende for dere også nå som er ute på feltet og ikler dere denne blå deilige treningsdrakten her og se at det finnes muligheter der? Ja, selvfølgelig måtte vi gjøre det. Det er jo vise at det er muligheter der, så det er spennende. Blir man litt stolt når man ser de gutta der og sier, ja, men jeg har jo spilt med han i fjor. Ja, det er gutta du kjenner og har spilt med, så selvfølgelig blir jeg litt stolt å se dem på norske landslaget, så det er kult. Og de skal du også en dag? Håper det. Jeg vet ikke om det blir en sånn situasjon igjen, men en ny pandemi. Det er ikke sikkert du trenger en ny pandemi for å spille deg inn der, Oliver. Nei, vi får se, vi får se. Du, Molde nå på lørdag, selvfølgelig et veldig bra lag. Jeg har vært ute og hentet litt referanser og impulser ut i Europa og møtte Arsenal blant annet. Hvilket lag, hvilken kamp ser du egentlig for deg nå på lørdag? Nei, det blir en morsom kamp. Vi får jo matche oss med en av de beste lagene i Norge. Så det blir god læring, og de har jo spilt mot, som sier, Arsenal, og gjorde det greit der også. Så det blir tøff motstand, men vi skal jo krige, så jeg tror vi har sjans. Så er det noen gamle kjenninger her som kommer på besøk til Nadderud lørdag ettermiddag. OI har spilt her, og Ola spilte du med i fjor. Er det sånn at det er litt, det er noe som ligger der, noe litt mer vennskapelig, dueller ute på banen der? Ja, det blir jo sikkert det. Ola har jo en liten historie her, så det kan jo bli spennende det, så vi får se hva som skjer. Lykke til. Takk.